Die haben wir gemessen, was schön und jäger diese Tafte. No, sie teilen sich die Tafte, wir sind drei Kollegen, was da? Der geht durch die Gangen. Wir sind drei Kollegen, was da? Ja, viele Schützen, Anke. Ja, jäger ist drei, gute Damen. Det grunnen for ikke på legen vårt. Og hva problemet ditt? Jeg har helt blodet. Og du da? Nå er jeg spent på hva som kommer til et stillekjøpt liv. Jeg har brukt en nei, faktisk. Men som dere skjønner, jeg har veldig mye problemer. Så jeg synes at jeg må følge til på legen vårt. For det første, så var jeg her først. Og for det andre, så har jeg brukt 2300 kroner på disse neglene i Paris, så det sier seg selv at jeg burde gå først. Herregud, altså. Nei, vet du hva det? Jeg synes at vi skal ha en moradibetto. Moradibetto. Moradibetto, betto, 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 jeg vinner alltid. Det er sånn der, liksom. Jeg vinner. Så derfor jeg vinner. Greit! La oss begynne! Mora di! Du er så stygg at du får en løk til å begynne. Mori, du er så feit du at vi ser deg på hver da, Sparte. Moren din, hun har så fryselig tupper at vi kan bruke den som et jutre. Oi, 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 den satt ikke. Og du da, mora, du er så feit at jeg svetter majones! Mori, du er så feit at hvalrossen kommer fra vattnet for å pare seg med. Så er det faktisk mange som vil pare seg med henne da. Men derimot, moren din, hun har så stygge klær at når hun går ned i Karl Johan, så kaster folk penger i kaffekoppen hennes. Hei, mora di! Du gjelder det, men det er sikkert. Mora di, du er så feit når du digger at du må bruke ekvator som bette! Mor di, du bruker så mye brunkrem at det ligner på mor hans! Moren din, hun er så stig at hun må dekke seg til med gardiner. Og det er tross alt så rart. Mor mi her og mor mi der. Jeg skal fortelle deg en ting. At far min, han er så velutstyrt han, at han bruker presssending og syltestrekk som kondom. Da ble det meg først da.